Hvilke deler av hjernen er det som er sentrale? Det vet vi en god del om, tross alt. Selv om vi ikke vet godt nok hvordan de samarbeider, og hvordan deres aktivitet er knyttet opp mot bestemte typer av bevegelser. For det første, det er flere nivåer i nettverkene for bevegelseskontroll. Det er hjernebarken, det øverste nivået, hvor bevisst kontroll skjer, men selvfølgelig, hjernebarken er jo i veldig høy grad med i massevis av våre automatiske, innlærte, vel innlærte bevegelser også. Basalganglene, som er med, lillehjernen, hjernestammen og ryggmargen. Og alle disse nivåene må samarbeide hvis vi skal få til bevegelser som blir hensiktsmessig i forhold til det, når det gjelder det målet vi ønsker, den intensjonen vi har, hva vi skal få til. Så selv en sånn triviell ting som også ta kaffekanna og skjenke i koppen, krever et intimt samspill mellom alle disse delene av hjernen. Motoriske systemer kan vi snakke om, og da veldig oversiktsmessig igjen hjernebarken, cortex cerebri, og så har vi medulla spinalis. Og hvis vi tenker på våre fleste voluntære bevegelser, viljestyrte, det vi gjør av ting som for å nå mål vi er bevisst på, eller mer eller mindre bevisst på, så er det to hovedbaner fra det øverste nivået til ryggmargen og de motoriske forhåndscellene. Det er en direkte bane, nemlig pyramidbanen, og så er det en indirekte bane gjennom, fra hjernestammen. Eller indirekte baner. Indirekte og direkte, direkte og indirekte motoriske baner. Som tar seg av litt forskjellige oppgaver, men som selvfølgelig samarbeider. På den måten at de som går via hjernestammen tar litt mer styre proksimal muskulatur. For eksempel i stor grad skulder og trunkus. Mens de direkte banene i større grad tar seg av distal finmotorikk. Og da igjen kan dere se hvordan disse to må kunne samarbeide, for hvis ikke skulderen holder stabil, hvis ikke trunkus holder stabilt, så vil heller ikke hånden, da hjelper det ikke å ha en pyramidbane som tar de fine bevegelsene. Men så har vi sidesløyfer, som vi kan kalle det, eller strukturer som er i sidesløyfer her. Lillehjernen, og tala som igjen får kommandokopier fra hjernebarken. Det som sendes ut av kommandoer om bevegelser, nå skal du gjøre sånn og sånn, der går det en kopi til lillehjernen, som så bearbeider det, og sender svar oppover og er med på å hjelpe til. Og vi vet jo hvordan skader av lillehjernen i særlig grad gir dårlig koordinasjon, rykkvise, usikre bevegelser, ikke lammelser. Og så har vi basalganglene, som på samme måte er knyttet inn i en sidesløyfe, og som tar seg av forskjellige andre sider av motorikken, for eksempel er viktig når det gjelder start-stopp av bevegelser, som man jo ser kanskje veldig tydelig ved Parkinsons sykdom, hvordan det er forstyrret, som jo rammer basalganglene.